Da vil jeg ønske velkommen til tredje sending i Namu TV. Temaet denne gangen er altså trospråk og gudstjenester. Og heldigvis er jeg ikke alene her i studio, da vil det ikke ha skjedd veldig mye. Vi har med oss tre teknikere som gjør det meste av jobben her. Det er Runar, og det er Patrick, og det er Guro. Og så er tre stykker også med meg på Skype. Da begynner vi nordfra, det er Åmund Rolfsen. Og så har vi Kjetil Sigeseth i Molde. Så har vi Astrid Seljåsen Torp som er med fra Lillesand. Tema er altså om gudstjenester, eller om trospråk og gudstjenester. Trospråk er kanskje noe som kan høres litt rart og ukjent ut for mange. Det er jo sånn med oss mennesker at vi opplever Guds nærvær på forskjellige måter. Og Gud kommuniserer på alle mulige måter. Men vi opplever ofte Guds nærvær på litt forskjellige måter, og det har noe med trospråk å gjøre. Noen har det sånn at de opplever den treende Gud aller tydeligst gjennom skaperverket. Andre gjennom Bibelens ord, og andre kan kanskje oppleve Gud aller tydeligst i stillhet. Og det er forskjellige uttrykk for trospråk. Eller vi kan bruke bilder fra TV- og radioverden, at vi har forskjellige antenner som vi kan ta imot Guds nærvær på. Det kan være en måte å forklare hva trospråk er. Åmund, det finnes jo forskjellige typer trospråk. Kan du si litt sånn generelt om det? Jeg tenker at det er til kolossal hjelp for folk å bli klar over hva nådeoppgaver de har. Og jeg tror det er akkurat på samme måten når kristne blir oppmerksom på trospråk og hva trospråk de har, så skjer det en frigjøring. Så det å bli bevisst at en har fått en antenne fra Gud, bruker den, det ser jeg er frigjørende for enkeltpersoner, og det kan være frigjørende for menigheter. Kan du nevne noen eksempler på noen trospråk? Vi har noen illustrasjoner som vi kanskje kan se samtidig. Noen er jo sånn at de opplever Gud gjennom sin fornuft. De har et rasjonelt trospråk. Og da er det det som er fornuftig, det som har sammenheng, det som er logisk, som treffer deg. For eksempel i en gudstjeneste. Andre har et trospråk som er knyttet tettere til Bibelen, til det røde feltet. Sånn, der går de tilbake. Og noen har et trospråk som er knyttet til det blå feltet og entusiasmen, som er akkurat så et bilde av. Hvis vi går litt tilbake, så finner vi en mann som står der. Der har vi den. Ja da, da har vi et eksempel på en person med et entusiastisk trospråk. Her er Christian Schwartz som illustrerer det entusiastiske. Så det er tre eksempler som er illustrert der. Hvis vi går tilbake også det med Bibel, så ser vi der. Ja. Opplever Gud. Noen gjør det gjennom forkynnelse. Noen gjør det når de selv leser i Bibelen. Så det er forskjellig. Så et trospråk er ikke noe, det er ikke noe snevert. På samme måte som en nådegave har mange utgaver, så kan du si at et trospråk har mange dialekter. Ja, akkurat. Og det med et bibelmotivert trospråk er et godt eksempel hvor det er noen som absolutt opplever Gud gjennom forkynnelse. Andre opplever Gud sterkere når de selv leser Bibelen, studerer Bibelen. Akkurat. Så når vi opererer med et visst antall trospråk, så er det på samme måte som i forbindelse med nådegaver en forenkling. Ja, akkurat. Det. Kjetil, du kan jo også en del om trospråk, men jeg lurer litt på hva har den kunnskapen betydd for deg i ditt personlige åndelige liv?
Ja, nei, det første gangen jeg hørte om det, så ble det egentlig en liten åpenbaring for meg at vi er forskjellige, og det er faktisk helt greit å være forskjellige som troende mennesker. Ja. Så i forhold til min tro så oppdager jeg at det å ha elsket Gud med tanken, det var noe som lå veldig sterkt til meg. Og det å kunne tenke på Gud, lære Gud å kjenne ved å studere Bibelen og studere hva som rett lære, det jo noe som jeg opplevde som trostyrken i mitt liv. Det flott. Så det kan brukes både inn mot enkeltpersoner og på menighet og fellesskap. Altså det som har med troskap å gjøre. Og så er det klart at det kanskje hadde syntes var den sterkeste opplevelsen med det å erfare det her, det var at det er jo sånn at det å ha et trospråk, det kan jeg jo få en slagside ved at den blir veldig fokusert på det å for eksempel filosofere over hvem Gud er og tenke på Gud. Men så har vi kanskje en svakhet i at vi kanskje ikke relaterer seg så mye til Gud når den er av min type trospråk. Og det er blitt veldig bevisst på at det å kunne jo ikke bare tenke på Gud, men å snakke med Gud og be til Gud og ha et forhold til Gud er veldig viktig for at troen min skal styrkes. Flott. Så litt over til deg, Astrid. Du har jo både jobbet med trospråk da du var pastor i Frimenigheten i Tromsø, og du har også skrevet en emneoppgave, har jeg skjønt, om trospråk. Hvorfor tenker du det er viktig for menigheter å jobbe med trospråk? Jeg synes det er spesielt viktig fordi at i en menighetssammenheng så kan du fort sitte der og tenke at ja, men det som de sier og sånn kjenner jo ikke jeg det. Spesielt på fellesmøter så står jeg deg inn foran og sier kjenner dere at Gud er her? Og så kjenner man gjerne ikke det. Hvis det er en ny del som kjenner det, så er det ganske mange som ikke kjenner det. Og da tenker jeg at de enten tenker, ja, han der har jo tatt helt av, eller så vil de tenke at det er noe i vei med meg. Og når ikke jeg føler det han føler, så er det sikkert bare noe tull alt sammen. Så i forhold til gudstjenesten, så synes jeg det er veldig viktig at man kan legge til rette for at mennesker skal få møte Gud. Ikke i den forstand at vi skal mate alle kirkegjengene med sitt eget trospråk, for ellers så vil de ikke komme. Men hvis det kommer noen nye inn, så skal de kunne kjenne at der var Gud. Så det jobber vi mye med i Tromsø da. Ja. Så det handler mye om å både ha respekt for at vi er forskjellige, og kanskje også gi større forståelse for at vi er forskjellige. Både trygghet i sitt eget trosliv og respekt for andre, at det er forskjellig. Men du har jo også vært veileder for veldig mange menigheter opp gjennom året. Du sa noe i sted om at du har erfaringer av at menigheter opplever det frigjørende å bli kjent med trospråk. Kan du si litt mer om det ut fra de erfaringene du har som veileder i forskjellige menigheter? Jeg har erfart at det er til hjelp for menigheter å bli klar over dette med trospråk. Og det har vært utrolig interessant, og for noen har det åpnet øynene når de har sett at de selv er alene med sitt trospråk, eller er en av ganske få. Jeg husker jeg var sammen med en baptistmenighet, da var det en 25 stykker, og da var det en som hadde bibelmotivert trospråk. Og da sa han noen ting om at han skjønte at han var i mindretall, og hadde opplevd det lenge. Så det virker frigjørende, og da er det jo spørsmålet om lederskapet greier å bearbeide, benytte denne innsikten og hjelpen i en gudstjeneste, for eksempel. Og der har de arbeidet godt i flere menigheter, og det letteste eksempelet er jo det som Astrid kjenner fra Frimisjon i Tromsø. Og det temaet da var jo da gudstjeneste og trospråk.
Kjetil, hva en inspirerende gudstjeneste for deg? Hva typisk ved en inspirerende gudstjeneste, tenker du? Nei, den nok ganske forskjellig fra den enkelte av oss, og jeg tror nok at, at de vil oppleve at det litt, litt forskjellig type gudstjeneste er jo som inspirerer med. Og jeg opplever at enkelte ganger så kan jeg ha en veldig sterk opplevelse av at jeg løfter opp etter gudstjenesten, mens andre ganger så opplever jeg at det her kanskje var bare noe som, som hadde et potensial for, for, for utvikling. Ja, så jeg tenker at for min del så har en veldig god forkynnelse, type nærhet, livsnærhet, mye å si. Ja. God musikk som jeg kan være med på å delta i gudstjenesten er veldig, veldig viktig for meg. Vi kobler sammen det du sa litt om i stad i forhold til intellektet. Er det da viktig for deg at en preken i en gudstjeneste gir intellektet ditt noe å tenke på? Ja, jeg må få noen utfordringer. Det er viktig. Tenk at for å lære noe nytt om, om Gud, for å se Gud fra en ny vinkel, for å se ting i perspektiv i livet mitt, så har det mye å si altså, for at jeg blir inspirert. Hvordan er det med deg, Ommen? Hva skal til for å bli en inspirerende gudstjeneste? Jeg tror det at jeg selv får være med og medvirke i gudstjenesten, får være aktiv. For eksempel får være med på en bønnevandring, eller at jeg spiller, eller at jeg får tatt noe i hånda. Jeg bruker å åpne gudstjenesten med at vi hilser på hverandre. Og det er en fin ting. Så jeg tror at jeg opplever en god gudstjeneste når jeg selv får dele noe med andre mennesker i gudstjenesten. Men hva tenker du da, Frode Magnar, som er prest, sokneprest i Horten, i forhold til hva som er en god gudstjeneste for deg? Jeg tenker litt likt som deg, men fra andre siden av bordet nær sagt. For meg er det inspirerende når jeg ser at mange deltar i gudstjenesten, og at menigheten sammen løfter gudstjenesten. Det handler om alt fra delaktighet fra menigheten i salmesang til at mange er engasjert underveis i gudstjenesten. Og så må det gjerne litt barn og ungdom til. Og er det ikke det helt tatt, så er det mindre inspirerende, synes jeg. Ja, kjenner vi igjen i det at det betyr masse å være sammen med andre som tar del, som deltar i gudstjenesten. Hvis det er en passiv menighet, så trivs jeg ikke. Nei, det er jeg enig i. Astrid, da har jeg lyst til å gå litt over til deg, fordi jeg vet at da du var pastor i Tromsø, så jobbet dere mye og grundig med trosspråk og gudstjenester. Kan du si litt om hvorfor dere begynte å jobbe med det? Altså, jeg hadde en anelse av at det var ganske ensidig på gudstjenesteleder-teamet. Og jeg skjønner jo at de som har entusiastisk trospråk, de melder seg gjerne som gudstjenesteledere, fordi de skal liksom få litt fart på gudstjenesten. Akkurat. Og ha litt mer sånn lovsang og halleluja-rop og sånn. Og når de blir med i gudstjenestelederuppa, så finner de ut at jamen, det er jo noen som allerede synes det er alt for mye. og da jobbet jeg systematisk med det, da den boka nettopp hadde kommet ut. så jobbet vi med å ta den testen, og så sette oss inn i hvordan folk med det trospråket lengst vekk fra vårt eget ville oppleve å komme inn i våre gudstjenester. Og det var veldig lærerikt. Merker det at de som har det læremotiverte trospråk og det intellektuelle, de er liksom gjerne mer opptatt av å lære om hva de andre syns og i helheten enn de som er entusiastiske. Men jeg synes det var en ganske fin vandring med det blå området til å hvor kreative de var da, og strekke seg så langt de kunne uten at det ble ukomfortabelt for de da, for det skal jo virke naturlig når du leder en gudstjeneste. Men man kan lære seg å tenne lys eller lese ferdige bønner og sånne ting som kanskje virker fremmed.
Betyr det at det var en menighet med mange forskjellige trospråk, eller var det sentrert rundt noen? Nei, det er nok de fleste menighetene har vel gjerne alle, men det er nok en del intellektuelt på grunn av universitetsområdet og sånt. Mange som relaterte veldig til det da, gjerne ville ha sånn trosforsvarsprekner og sånne ting. Akkurat. Så hvis du skulle fenge hele forsamlingen med en forkynner, så var det en gang jeg hentet inn en som da kom med sånne vitenskapelige digresjoner og nesten over høy på de fleste, men samtidig var han veldig begeistret for Bibelen. Og det slo ganske bra an. Spennende. Nå har du nevnt litt farger, blant annet blått. Kjetil, kan du si noe om det? Blått, rødt og grønt i forhold til trospråk? Ja, altså, det er jo sånn at vi har en treende Gud som gjenspeiler at Gud har ulike sider. Og det er litt sånn med oss at i forhold til vår relasjon til Gud, så er det sånn at vi kan elske Gud på ulike måter. For at vi er jo litt ulike mennesker. Noen er veldig følelsesmessige i forhold til relasjonen til Gud, mens andre er mer personelle i forhold til Gud. Andre er mer kanskje praktiske, eller synes at det er viktig med rytme, rutiner i forhold til relasjonen til Gud. Og det gjør at vi kan hver på vår måte få lov oss å uttrykke og utvikle vårt forhold til Gud og troen vår på vår måte, og samtidig kan vi få lov å strekke oss ut over det og erfare hvordan andre relateres til Gud. Men det er lett å tenke at noen av fargene er tydeligere i noen sammenheng eller kirkesamfunn enn andre. Er det sånn, eller er menighetene stort sett hvitt og bredt sammensatt? Ja, det er vel kanskje sånn at du finner en overvekt av et trospråk i et kirkesamfunn. Det er lett å tenke seg at kanskje mange katolikker er glad i symboler, og dermed vil det være trukket mot det symbolske trospråket. Men jeg tror det nyttigste er å tenke at du vil alltid være i mindretall med det trospråket som du har. For om det skulle være 30% som har et symboltrospråk, så vil det likevel være 70% som har andre trospråk. Så du finner forskjell mellom kirkesamfunn, men allikevel vil det være sånn i den lokale menigheten som en kristen er i, så vil han og hun være i mindretall. Astrid, når dere begynte å jobbe med gudstjenesten og trospråk, var det enkelt å komme i gang med det, eller var folk litt skeptiske i forhold til det? Nei, jeg synes det var enkelt å komme i gang med det. Men det er jo en grei menighet, da. Det er ikke så bra. For den skjevheten du merket selv, var den også tydelig for folk flest i menigheten, eller var det noe som kom? Ja, så det var spesielt når jeg kom med et forslag om at de skulle ha samme tema på søndagsskolen som på gudstjenesten i et halvår, for å se om man da snakker mer om tro hjemme, noe som var et annet prosjekt som jeg brenner for. Og da, tilfeldigvis, så hadde Sprell Levende da tematikken om Kristuskransen. Og den er jo kjempebra tilpasset forskjellige aldersgrupper. Og når jeg da kom med den til den gruppa, så var de sånn, og det er jo stort sett de som har det entusiastiske som synes det er noe dill av oss. Ja, for det blir mye symbol og sensorisk og noe fysisk og halvveis katolsk og skeptisk og så det var jo litt interessant at alle som egentlig er for å prøve nye ting var litt sånn, ja. Men det er veldig typisk, at alt som er nytt er vi ofte litt skeptiske til. Men hva konkret gjorde dere, og hvordan jobbet dere helt konkret? Så vi jobbet med at hver enkelt gudstjenesteleder da, ble bevisst på hvilke områder de var svagest på, og hvem de måtte tenke litt ekstra for å bøte.
Kanskje invitere noen andre inn til å lede bønnen av og til, og lage bønnevandring og sånne ting. Så prøver vi å lage at gudstjenestene har ganske lik form, at de skal være litt forutsigbare, sånn at folk skal våge å ta med seg vennene sine. Ja, men det, spesielt det der med å bli veldig bevisst på alle de andre. Altså, vi hadde for eksempel lært en av de nyplanta menighetene på Flekkerøya. De snakket om det at når ungene går til søndagsskolen, så finner de fram kaffe og twist før prekena. Ja. Ok, så prøvde vi det. Og det er jo et uttrykk for gjestfrihet på en måte. Vi måtte droppe tvisten etter hvert, fordi at det var noen unger som ikke ville på søndagsskolen, og det ble sånn. Det skjønner jeg. Men var det noen av trosspråkene som var vanskeligere å inkludere inn i gudstjenesten enn andre? Altså, det er jo det asketiske. Det er ganske vanskelig. Men som regel så bare lukker de øynene og bryr seg ikke om det som er rundt. De lærer å bli ganske sånn tolerante. Så det er, de er ikke de som er vrangest, for å si det sånn. Asketisk trosspråk, hva er det for noe? Ommen eller Kjetil? Tror Ommen er best å svare på det. Kan du gjenta spørsmålet, for jeg hadde litt problemer med å få tak i det. Hva man tror det? Ja, så du nevnte asketisk trosspråk. Ja. Det ble jeg litt nysgjerrig på. Hva er det for noe rart? Kan jeg få lov å bryte inn litt fra teknikken her? Hvis jeg kan vise den her illustrasjonen. Der er jo alle trosspråkene. Ja. Også asketisk, det er den som er nederst, ikke sant? Den blandingen mellom blå og rød. Så vi har vært borti flere, men jeg tenkte bare morsomt å vise den. Kanskje vi skal vise den hver gang vi bytter, kanskje? Jeg vet ikke. Veldig lurt. Ja. Vær så god, Amund. Asketisk. En som har et asketisk trosspråk er nok opptatt av å leve rett. Og oppleve Gud gjennom det å leve rett. Og da vil han og hun tenke rett i forhold til forbruk, for eksempel. Leve et enkelt liv. Ofte kan det være mennesker som er politisk interesserte. Og de som Astrid var inne på, så vil de ofte ikke bry seg så veldig mye om andres trospråk. De har sitt eget. Du ga jo elementer her som er mulig å trekke inn i en gudstjeneste eller hovedsamling, tenker jeg. Ja, ja. Noe jeg har lyst til å nevne, som også jeg har opplevd som er veldig flott, det er jo når en menighet blir bevisst dette her, og over mange år er i stand til å endre gudstjenesten, slik at det blir mer inkluderende. Og det ser jeg flere eksempler på, og jeg ser at det trenger tid. Det som Astrid nevnte fra Frimisjonen i Tromsø, det var en ganske rask prosess. Andre menigheter er tregere og trenger lengre tid. Men jeg ser at det er fullt mulig. For eksempel en menighet som har et veldig grønt preg, sterke grønne trospråk, vil ha gått over å få mer fram de røde trospråkene og de blå trospråkene. Og når det skjer, så blir det en fyldigere gudstjeneste, og selvfølgelig mer inspirerende gudstjeneste for flere. Så jeg husker for eksempel Drammen Baptistmenighet som et eksempel på en ganske stor forandring i løpet av 3-4 år. Men det er vel litt sånn med trospråk som det er med det språket vi snakker. Vi har et morsmål, og så kan vi jo lære oss flere språk. Og det er jo sånn at det er noen som er flinke til å lære nye språk, og noen er ikke fullt så flinke. Er det litt sånn også når det gjelder trospråk? Hva tenker du om det, Kjetil? Ja, jeg tror nok at det å lære nye ting kan være utfordrende for mange. Og også når det gjelder troen som er såpass personlig, så er det nok veldig viktig å kunne oppleve at en
kjennes igjen i og blir akseptert for den troen en synes en har i utgangspunktet. Men hvis en har et, hvis en har det, det som grunnlag, så tror jeg kanskje at det, det vil være mulighet å se potensialet kunne strekke seg og kunne erfare hvordan andre opplever Gud på en sterk måte. Har du noen kommentar, Astrid eller Hommen, til det? Det gjør ting lettere, synes jeg, å hele tiden tenke parallelt mellom nådegaver og trospråk. Og da vil en kristen ha positivt igjen for å prøve ulike nådegaver. Og det samme vil gjelde her å prøve ulike trospråk. Du taper ikke noe på det. Nei, det er sjelden faller å prøve noe nytt, så blir det noe bedre kjent med andre, tenker jeg. Og det er noe med å se forskjellen, tenker jeg, i en menighet er viktig, sånn at vi forstår hverandre. Astrid, du har jo da, som vi har hørt, en del erfaring med gudstjenester og trospråk. Hvordan vil du råde en annen menighet å gå fram hvis de får lyst til å jobbe akkurat med dette her? Jeg synes det er veldig viktig at de som da har ansvar for utforming av gudstjenesten, at de snakker litt og finner ut av hvilket trospråk de har, og hvilke de synes det er vanskelig å forstå. Og det som er viktig, det er at du kjenner det som er det viktigste for meg. Det er noe annet som er like viktig for noen andre. Og at man tar hensyn til det i utformingen av gudstjenesten. Fordi at, sånn som du sier, at det vil jo være eller tilsynelatende et flertall i en menighet av et trospråk eller et annet. Men jeg tror kanskje at det er flertallet av de som bestemmer, kanskje. Hvis det er noen som finner noen de er enige med, og så kjører de sitt løp, så kan det godt være du får den i akkurat sånn som dette skal du be. Det er denne måten du skal be på. Det er akkurat sånn. Og så blir det i undervisningen, så føler folk seg igjen litt sånn til kort da. Så jeg synes det er viktig at de som jobber med gudstjeneste blir bevisst hvor viktig det er da, og ta hensyn til mangfoldet. Ellers er det lett for at det blir en spor av gudstjenester som trekker i en retning. Men jeg vet ikke om det var det du spurte om. Jo da, det var det, blant annet det jeg spurte om. Noen menigheter har jo veldig frie former og kan velge selv hvordan formen på gudstjenesten skal være. Andre er i en sammenheng hvor det er mye mer bestemt på forhånd hvordan gudstjenesten skal være. Tenker du, Kjetil, at de type menigheter må jobbe litt forskjellig med trospråk og gudstjenester? Eller kan man gå omtrent fram på samme måte? Jeg tror at det aller viktigste er at en blir oppmerksom på at vi er forskjellige. Og så er det klart, fordi om en har faste rammer på en gudstjeneste, som for eksempel vi i den norske kirke har, så er det fortsatt store rom for å kunne tilpasse de ulike leddene, sånn at du kan gjøre ulike trospråk mer fremtredende i gudstjenesten. Og men tenker du på samme måte at det er mulig å jobbe omtrent likt? Spør du meg? Ja. Jeg tenker at frikirkelige kanskje har en fordel framfor den norske kirke. Samtidig så kan det bli en større krangel av de frikirkelige om gudstjenesten enn i den norske kirke. Så det hadde vært morsomt å spørre Kjetil, som er aktiv i domkirken i Molde. Kommer det ulike trospråk til sin rett i deres gudstjeneste? Hvis vi får på illustrasjonen også om trospråk, så kan det bli lettere å følge med. Der. Vi i Domkirka i Molde har jo faktisk gjennomført en sånn undersøkelse blant oss som er i staben og som jobber mye med gudstjenester. Og har funnet ut at
vi er ikke så veldig godt representert blant de trospråkene I staben vår. Det er veldig mye ensidighet mot symbolsk trospråk. Det kanskje ikke så overraskende I domkirke, I norske kirke, Nei. Men det gjør jo at, at gudstjenesten automatisk vil bli litt skjev I den retningen. Så jeg vil tro at det veldig mange domkirker som opplever at de opplever det fremmed, og ikke opplever at de får, får snakke og oppleve Gud på den måten som de kanskje har opplevd tidligere I andre sammenhenger I tidligere I livet. Ja. Men likevel så det noe som vi prøver å være bevisst på, og som vi tror vi har absolutt potensial for å utvikle videre. Ja. Hvis vi kan få opp illustrasjonen igjen der, så det jo en gudstjeneste I norsk kirke jo veldig strukturert og tydelig på symbolsk eller symbolbasert, og så den jo også det vi kan kalle læremotivert, fordi at all liturgi som en prest sier nøye gjennomtenkt. Hva kan da en menighet norsk kirke gjøre for at gudstjenesten blir mer balansert? Hva tenker du om det, Kjetil, hvis vi tar utgangspunkt I de symbolske og læremotiverte? Nei, jeg tror nok at hvis du ser at de to representerer to ulike sider av trekanten, så mangler du kanskje den tredje foten å stå på hvis du skal stå på tre føtter for å få en balanse. Og det betyr jo at du kanskje må jeg jo tenke noe som litt mer liv da, for å si det sånn, noe som at du får fylt liturgien med virkelig liv, at vi til stede der og da, at det ikke blir bare tørr lære og tørre symbol, men at vi er mennesker som tror midt I det hele og har blir preget av troen vår, for uttrykk for troen. Jeg har et lite spørsmål fra siden her, fra teknikkbordet. Hvis vi ser på den illustrasjonen her, så kan det være at vi I Norske Kirke dårlige på det asketiske, altså det forsakelsen, på en måte, den er liksom, kanskje vi borte, vi grønne, og noen litt røde, sånn, og det blåe på en måte i det liturgiske, og kanskje litt mot det mystiske og stillhet og sånn. Men vi kommer lenger ned mot det entusiastiske, og kanskje det asketiske, som handler om å forsake ting, og at vi dårlige på det. Hva tenker dere om det? Jeg tenker en god måte å jobbe med trosspråk på å sikte inn mot andre siden av sirkelen, så da ser man hvor man svak. Hvis vi får illustrasjonen opp enda en gang, så jeg da hevder at en vanlig gudstjeneste I norsk kirke symbolsk, og da går det over mot bibelmotivert og delende, og også mot læremotivert, mot entusiastisk, som jeg vil tenke for eksempel inn mot lovsang. Som lite av I en vanlig gudstjeneste I norsk kirke. Men jeg har lurt litt på den delene. Det har vært en sånn, går det mer på evangelisering, eller går det på det å dele generelt med andre, altså det å gi mat og klær, eller det begge deler? Hvordan? Den jo rød på en måte, men... Det handler vel mye om gleden I det å kunne dele troen sin med andre. Og det kan jo være forskjellige uttryksformer, både ved at man bruker ord eller hvis man bruker gjerninger. For jeg synes at det passer i forhold til hvis vi gode på det symbolske, ikke sant? Den blågrønne der, at vi liksom dårlige på det å dele troen vår med andre. At du har litt rett I det. Og bibelmotivert snakket du om. Hva tenkte du om det, Frode Magner? Altså en gudstjeneste I norsk kirke, der jo det som har med bibeltekster å gjøre, jo konsentrert rundt
preken, men man kunne godt tenke at man brukte bibeltekst på en helt annen måte. Altså for eksempel hvis det er en bibeltekst som handler om synsbekjennelse, så kunne leses i tilknytning til synsbekjennelse. Er det en lovsang, så kunne det vært lest under lovsangen, eller man kunne bruke hele evangelieteksten eller bibelfortellingen som den røde tråden gjennom hele gudstjenesten, for eksempel. Jeg har et eksempel fra Molde på det med delene. Jeg vet ikke helt om det passer godt inn der, men det i hvert fall i forbindelse med gudstjenestereformen som vi nå har gjennomført, så hadde vi jo litt ulike moment som vi ønsket å se litt på hvordan vi gjorde i gudstjenesten, og blant annet tingene som vi snakket mye om, det var noe som vi kalte for fredshilsen, det at vi før nattverden kan ønske hverandre Guds fred og ta hverandre i hånda. Og vi møtte ganske stor motstand på å innføre noe sånt som fast ordning, men bestemte oss likevel for å gjøre det, og har opplevd, fordi om sikkert noen opplevde det fortsatt som litt unaturlig, så veldig mange opplevde det som veldig bra å kunne prøve å se hverandre øynene, snu seg rundt til nabomannen, og vise at en har sett hverandre. Og det er noe som har blitt litt liv i gudstjenesten vår, som sier jeg erfarte. Det med å dele andre ting enn evangeliet, det kommer inn under det sensoriske, det med sosial rettferdighet. Ja. Det som Norske Kirke er veldig god på, det med kirkebønnen, be for andre enn oss selv, samle inn penger til andre enn oss selv. Så det tok mye elementer av når vi jobbet med gudstjenesten i Frimisjon. Det som Norske Kirke er god på, det kan man hente inn. Fordi du høres mye mer ut av dette ut hvis du ber for andre enn deg selv og samler inn penger til andre enn deg selv, for eksempel. Men fra din sammenheng, hva tenker du Norsk Kirke kan lære i forhold til gudstjenester og trospråk? Hva spurte du meg? Ja, jeg spurte deg, ja, Astrid. Ja, jeg tenker at det er stort potensial der. I forhold til det entusiastiske så har jo de fantastiske fordeler med type klassiske konserter og det som lokalet er bygget for ofte, selv om det ikke er så mye av det der. For det er jo mer entusiasme enn du kan skuffe fram i noe som helst karismatisk menighet i de store korene da. Jeg synes det der at gudstjenesten er en feiring i frikirkelig sammenheng, så her går det an å si feire gudstjeneste. Her er på tørre, jeg høres feil ut å si liksom, men jeg synes det er noe av det sentrale, det at man skal samles for å feire. Som han i Skjevesland, han sa jo det at gudstjenesten skal være en samlende feiring for alle lag i menigheten. Så det med å tenke nøye gjennom gudstjenesten, det synes jeg man kan lære mye av. Nå har jeg skjønt at du står i en menighetsplanting-sammenheng. Hva kommer du å legge spesielt vekt på med de erfaringene du har nå inn mot gudstjenesten i en kommende menighet? Som jeg har nettopp begynt å se litt på det med trospråk med startteamet vårt. Og det synes jeg er interessant da, fordi at der er jo halvparten på det læremotiverte. Veldig mange har det vitnene høyt opp. Så ser jeg at det er ikke de som vil ha lyd og lys og røyk og trøkk og lovsang som er her enda. Men jeg synes det er veldig spennende å tenke helhetlig der også. Og det vil jo være i møte med mennesker da, at altså, du samtaler med en person som sier, vi snakker med mye ikke-kristne, for det er veldig fokus å nå ut for oss da. Og hvis du snakker med en da, for eksempel, som synes, nei, det er vanskelig å tro, og jeg kjenner en som er liksom super intellektuell, som faktisk klarer å tro. Så det er veldig lett i samtale med ikke-kristne å se egentlig hvilket trospråk de har, når de på en måte tar fram den ene historien som de holder litt fast ved, der hvor de er i sin trosvandring. Jeg synes noe av det viktigste i forhold til hvis man tenker disippelgjøring helt fra før de blir kjent med Jesus i det hele tatt, så er i forhold til denne skalaen,
engel, så handler det mye om at okay, de vet at vi er her. Og et av de første stegene, de kjenner min historie. Og det at man er en som kjenner de sin historie, da tenker jeg da blir det en del av det, at de deler dit hvor de har kommet med troen så langt. Da. Og da kjenner jeg at det er litt viktig å utruste startteamet med den kunnskapen, sånn at de vet at mennesker de møter som gjerne har en god grunn til å ikke tro, samtidig som de nærmer seg troen på en annen måte, så er det veldig viktig å vite sånne ting da. Å forstå de sårene folk har fått, og grunnen til at ikke de ikke vil være i menighet, og sånne ting. Kjetil, hvor kan man begynne hvis man vil lære mer om trosspråk? Har NAMU noen kurs eller bøker? Ja, det har vi, vet du. Det som veldig mange synes, kanskje etter å ha sett den sendingen her, så er jeg veldig lurer på, hvor er det jeg plasserer meg når jeg... Og da finnes det en undersøkelse, en test, som vi har oversatt til norsk, og som vi opplever kan bringe et skritt videre i det å forstå hvem vi selv er som troende. Og jeg kunne forstå andre litt bedre. Så den trospråktesten, den er absolutt noe som vi vil anbefale hvis den vil, både for sin egen del, men også i menighetssammenhengen sin. Hvis det er litt yngre mennesker som ikke har så mye erfaringer, da synes jeg det er lærerikt også bare sånn 15-16 år for eksempel. Hvis du bare har et stort bilde av det som du for eksempel viste der fremme, og forklarer litt om det, så kan du se hvor de kjenner seg igjen. Ja. Og det tror jeg du kan veldig fort kunne plassere sånn noenlunde inn uten at du tar selve testen. Og det tenker jeg at du er langt på vei bare med å vite at vi er forskjellige. Men i tillegg så er det selvfølgelig veldig fruktbart hvis den vil gå på et kurs. Så har vi et kurs som vi kaller for trospråk, og som er over 3 kvelder. Eller eventuelt en helg hvis den vil sette opp der. Så gjerne sett på, vi kommer gjerne å ha et sånt kurs i din sammenheng. Og da vil det være mulighet for både å undersøke hvordan trospråken har, og en vil kunne snakke med andre som har tilsvarende trospråk for å dele erfaringer om trospråket sitt, og ja, likheter og ulikheter med andre. Det hender jo sånn når vi tar sånne tester at ikke vi er helt, helt fornøyd med svaret. Og men har du erfaring med det, de sammenhenger du har vært i menigheter, at folk blir litt overrasket eller kunne ønske de hørte til innenfor et annet trosspråk? Det morsomste eksempel som jeg kommer på, det var offiseren i Frelsesarmeen, som hun oppdaget at hun hadde et symbolsk trosspråk. Hun var glad i symboler. Hun skulle ønske at hun var delende og bibelmotivert. Ja, for det passer. Det var ideal i Frelsesarmeen som offiser. Så hun hadde vondt for å tro det hun selv hadde kom frem til gjennom testen. Men hun så jo at det antagelig var riktig. En annen feilkilde, det er jo det er for mange prester som havner på symbolsk. Ja. Fordi de besvarer testen som prest og ikke som person. Ja, for det blir litt av det samme som du nevnte med Frelsesarmeen offisiell, at det er der vi skal ligge, siden gudstjenesten er så tydelig. Ja. Betyr det at det er litt vanskeligere for de som er ansatt i en kirke eller en menighet å svare og være seg selv? Ja. Ja. Det var kort og greit. Enkelt. Ja da. Du besvarer utifra rolle og ikke utifra person. Bare si at jeg har en liten gledelig nyhet. Vi holder på med disse sendingene som sånne prøvesendinger. Og nå har jeg faktisk klart å få Astrid bilde. Så. Da synes jeg vi skal se det før vi... skal vi avslutte med å se på Astrid da? Ja, var det vi... Hei, Astrid. Hei, Astrid. Ja, hallo. Flinke dere. Det kommer hele titlen opp og sånt. Så. Yes. Da har vi jo sett det, så da... Men tiden er for å avslutte. Hvis ikke noen har noen
en sluttkommentar eller noe annet viktig som vi bør ha sagt? Nei, jeg kan bare avslutte med å si at det er et voldsomt potensial, tenker jeg, rundt omkring i det å kunne erfare og oppdage at vi er forskjellige, og at det å kunne erfare at vi kan nærme meg Gud fra mitt ståsted, uten at vi skal sammenligne meg alltid med andre, det tror jeg at det er mange som kan ha fruktbarhet i forhold til sitt trosliv på. Det var en bra avslutning. Da sier jeg takk til dere tre, både fra Lillesand og fra Molde og fra Evenskjær. Og også takk fra oss i studio. Ha det bra.